Nummer 1. Sjekk garantibetingelsene bilen har. Husk at de beste garantibetingelsene får du på brukte elbiler som nysolgt I Norge. Nummer 2. Sjekk batteriet for skade fra undersiden. Dersom batterikassen har synlige skader fra utsiden, kan det medføre dyre følgeskader på sikt. Nummer 3. Sjekk batterihelsen, at den god nok. Sjekk batteriet med en diagnose for å finne ut hvor mye restkapasitet du har igjen. Nummer 4. Sjekk at ladeutstyret som følger med bilen I god stand. Denne ikke brukt mye. Dette helt strøkent I praksis. Godkjent? Ja. Selve kabelen, sånn kjapp visuell inspeksjon, ser I praksis ny ut den også. Så du ser jo at den brukt, men ikke noe påfallende på noen som helst måte. Det trygt å kjøpe brukt elbil? Ja. Det sånn at batteripakkene jevnt over har vist seg å prestere veldig godt. De overlever I de aller fleste tilfellene I bilen, det ser vi jo nå. Og etter det så vil jo battericellene I stor grad bli brukt til bufferlagring av fornybar energi, før de til slutt går til gjenvinning.